Det blir liksom så annerledes når jeg kjenner så mange. Rart. Reiser rundt og snakker over alt hele tiden, mange ganger i uka. Og så plutselig er det masse folk jeg kjenner, og så blir det helt... Det er litt morsomt. Og det, jeg er sånn at jeg blir stående og lurer på hva er som skjer nå. Og så slo meg plutselig at det... Jeg er så fantastisk glad i Åsmund, at det egentlig handler litt om det, fant jeg. For at jeg har liksom et helt annet forhold til Åsmund enn jeg har til alle andre arrangører. Så da tenker jeg at når alle andre arrangører liksom synes at dette var gøy, så når jeg skal til Åsmund, så har jeg lyst til at han skal bare tenke at herlig Jon, takk for at du var den beste versjonen. For meg, det er det jeg liksom har lyst til, da. Men så begynner jeg å tenke, hva er det for noe? Hva er den beste versjonen av meg, egentlig? Men nå er jeg ferdig med å rote meg bort allerede. Det jeg skulle egentlig snakke om, det var Åsmund. Åsmund og jeg, vi snakker veldig mye om... det er akkurat som Åsmund ofte tenker ting, og så prøver jeg å puffe de som ballonger. Det skjer innimellom. Så Åsmund sa til meg, nå skal vi starte noe som heter «Tenk om». Og hvis du skal begynne en setning med «Tenk om», Jon, hvordan hadde du fortsatt da? Og da sa jeg «Tenk om tanker ikke finnes». For jeg synes det er litt morsomt. Å tenke på at det du tenker, altså verktøy du bruker, finnes ikke. Men du kan bruke verktøy i tiden likevel. Tenk om tanker ikke finnes. Hvor kommer tanker fra? Kommer tanker fra et sted, eller er tanken det første? Hvis jeg ikke tenker, er det ingenting? Har det noe å si hvor jeg er? For hva tanken blir? Eller kan enhver tanke oppstå hvor som helst? Kan jeg være sammen med min sønn Elias på 3 år i badekarret og plutselig bli redd for elefanter? Henger dere med? Ja. For altså, poenget er, det jeg prøver å peke på, det er at tanker har veldig mye å si med hvor det kommer fra. For, nå, dette er et veldig sånn eksperiment som jeg synes er veldig deilig, og jeg bruker det veldig ofte, for det er den største tanken jeg noen gang har tenkt. Og jeg tenker den ofte fordi den er veldig nyttig for meg. Og det, den peker på hvor tanken kommer fra, fordi... Tenk om, og prøv virkelig å leve deg inn i den her nå, for deg selv. Tenk om jeg ikke finnes. Det er den deiligste tanken jeg vet om. Tenk om jeg ikke finnes, for det er så innmari mye som forsvinner i det jeg tenker det. Det er plutselig så forsvinner det prosjektet som jeg helt intenst, helt før jeg ble klar over det, har prøvd å få til. Dette prosjektet, meg liksom, jeg prøver så intenst å få til det hele tiden, og få det til å bli riktig, og få det til å stemme. Og så er det den tingen som jeg hele tiden prøver å få til å være verdt noen ting. Våkner om morgenen og tenker, i dag så jeg ønsker meg så inderlig at jeg skal klare å gjøre denne dingsen her enda litt mer verdt i dag. Og da er det så deilig å gå før den tanken og bare tenke, ja, men tenk om jeg ikke finnes en gang. Det forsvinner hele det prosjektet. Men det er ikke bare det at det prosjektet forsvinner. Det er akkurat som at når det prosjektet går litt til side, så er det noe annet som plutselig synes. Det er akkurat som om dette jeg-prosjektet mitt er
akkurat som en sånn linse som forsvinner, og så plutselig blir alt litt sånn andre farger og følelser også. Plutselig blir verden bare et sted som ikke handler om at verden er verktøyet jeg skal manipulere for at dette skal få noen mer verdi i dag. Det blir motsatt. Når jeg ikke finnes, så blir det eneste som ære for meg da, det sånn, hva kan jeg legge til her da? Er ikke det deilig? Jeg har en sånn historie som jeg pleier å fortelle. Det skjedde en gang selvfølgelig sammen med Åsmund, det skjer masse sammen med Åsmund på meg. Åsmund er på en måte mitt badebasseng, og så kan jeg hoppe til å svømme. Eller hvis jeg trenger å jogge en tur, så ruller den seg ut og blir til en løpebane, ikke sant? Vi har veldig sånn tett forhold da. Så hver gang jeg trenger så synes at det er verdt noen ting, så går jeg og bader hos Åsmund. Men vi gikk opp på Karl Johan, og det her var i romhjula, tror jeg. Og så plutselig begynte vi å snakke om at for vi gikk opp på Karl Johan, så la vi ikke merke til det. Og så hadde vi gått noen 100 meter. Så plutselig sa vi, har du sett på hvert eneste vindu vi har gått forbi? Så er det sånne kjempesvære gule plakater hvor det står salg 50-70%. Husker du det? Og så begynte vi å si, hva betyr det egentlig? Altså, hvilken historie er bak de plakatene, inne bak disse vinduene? Hva foregår egentlig? Og så jeg plutselig får meg et sånt bilde da, at bak disse plakatene så var det et bakrom der alle de ansatte var samlet. Og så sto noen og sa, folkens, nå er det skikkelig krise her. Det er noen få dager igjen av desember. Vi har en økning på, eller en vekst, eller hva jeg kaller, på 3,7% siden desember i fjor. Det er for dårlig! Det holder ikke! Vi henger etter! Vi produserer ikke nok! Vi må over 4%, ellers så fungerer ikke markedsloven! Da er vi dårlig! Da har vi ikke lagt til verdi i dag! Så selv, koste hva det koster, vil få det ut! Og så sa jeg til oss, men skal vi fortsette å gå nå? Og så tenker vi oss, det møtet foregår bak alle plakatene her. Så gikk jeg oppover da. Og så ble det litt sånn, se der, der snakker de om 4% flere reiser til Tyrkia, 4% flere reiser til Hellas, 4% flere turer til London, og det er 4% flere sånne fotoapparater, 4% flere sånne stativer, 4% flere, 4% flere taxiturer, 4% flere trikketurer, 4% flere. Og så tenkte jeg, de tankene der, de kommer ikke. Fra noen som våkna en dag til og tenkte, tenk om jeg ikke finnes. En historie til. Jeg skal ikke holde på så lenge. Jeg hadde influensa, skjønner du, nesten en uke. Det er derfor. Men det er kondis. Det er en stillingsbetegnelse, eller et navn på et stykke jeg, som jeg synes er veldig fascinerende. Asset manager. Det synes jeg er et gøy ord. Asset manager. For det, jeg tror det er en av de beskrivelsene av jeg, som kanskje mest peker på ønsket om å være verdt noen ting. Jeg har på følelsen, jeg skjønner at noen har prøvd å lære meg hele livet mitt, at før jeg gjør som noen vil, så er jeg ingenting verdt.
Det er et eller annet jeg må gjøre for å bli bra nok. Gjør din plikt. Krev din rett. Før du har gjort som du skal, så må du ikke komme her og ta noe plass. Og jeg tror det egentlig er den bevegelsen som ligger bak disse plakatene. Mennesker som helt desperat prøver å oppnå verdi. De prøver så intenst å bli bra nok, og måten de kan bli bra nok, det er ved å gjøre noen ting. Og oppifra det greiene der, så tror jeg det kan oppstå det som heter asset manager. For jeg tenkte, tenk om Åsmund og meg, vi hadde bodd på hver vår side av et vann. Det er 2000 ørret i vannet. Vi fisker opp 208 fisk i året. Og det betyr at det er sånn til enhver tid omtrent 2000 fisk i det vannet. Så dette funker kjempebra. Vi har 2 fisk i uka hver. Og så plutselig kommer det noen. Så sier hei, jeg er dårlig med henne, og jeg er ikke sånn, jeg er veldig dårlig på å fiske. Men jeg har lært meg noe som jeg kan gjøre, sånn at jeg kan være med å gjøre sammen med dere, sånn at jeg blir verdt noen ting. Og det jeg har lært meg, det er å bli asset manager. Så det jeg lurte på, det, hadde dere hatt noe mot at, la oss si at vi tar alle de 2000 ørretene opp av vannet i morgen. Og så kan jeg, for da har jeg noen assets som jeg kan manage. Og så kan jeg få 2 stykker til og så lage en sånn fabrikk. Frysefabrikk. Så kan vi legge alle de 2000 assetsene inn i det frysegreia. Og bonus. 2 stykker til som kan kjenne at de plutselig er verdt noen ting, for da jobber de på frysefabrikken. Og så, det stopper ikke der heller, fordi at vi kan, her kan dere gjøre noe sånn at dere også blir verdt noen ting. Det dere kan gjøre, vi lager en fabrikk til hvor dere gjør om fisken til deler av fisk i stedet for. Foredling av fisk heter det. Så da, er ikke det en god idé da? Og så snakk om verdiskapning. Først så var det bare 2 som hadde verdi. Og bare på grunn av at jeg kom med asset managementet mitt, så ble det 2, 4, skal vi si at det ble 7 mennesker til. Nå er vi plutselig 9 mennesker som har verdi. Snakk om verdistigning. Vekst. Og så er det akkurat med alle mange, ja, men forsvant ikke all fisken nå? Forsvant ikke egentlig hele verdien? Ja, sier jeg, sett manager. Men altså, da kan vi bare kjøpe fisk fra et annet sted. Og så tenker jeg sånn, tenk om noen ikke hadde lagt til opp, altså de blir født og er helt naturlig, altså at noen ikke bare legger til et lag oppå der. Lærer de at for å ha noen verdi, så må du gjøre noe. Det hadde vært 2000 fisk i vannet fremdeles. Og ingen hadde gjort noe bare for å gjøre noe. Altså, jeg tenkte sånn, tenk deg en sko i Asia, som noen lager med sånne bittesmå fingre. Og så får de 37 øre for den. Og så kommer altså alle disse som bare må gjøre og legger seg på den skoen, som koster 1700 kroner i butikken her. Så det er ikke noe av det som egentlig trengs. Det blir ingen færre penger i verden, ikke noe mindre ressurser i verden. Ingenting. Eneste er bare veldig, veldig mye mindre skriking på bakrommet. Nå må vi 4%! Det er ikke noen mennesker plutselig lever etter markedsloven.
Og så er vi naturlige vesener som er egentlig skapt for å leve etter naturloven. Og det er det dette her er for meg. Det er sånn, la oss komme og være bare helt sånn naturlige. La oss møtes for en gang skyld, ikke ha en agenda, og ikke tro at hvis vi ikke kommer fram til noe, så er vi dårlig, da har vi ikke benyttet sjansen. For denne verdien vi er ute etter, den er her allerede. Og det er den, når vi ikke tror at vi må legge til noe, så kommer den plutselig til syne da. Og det er det som er mitt badebasseng. For det er det Åsmund tør med meg, det er å la det komme til syne. I stedet for å begynne å fortelle meg alt han har gjort i dag. Og det bassenget har jeg så lyst til å bade i. Jeg gleder meg. Jeg gir gjerne vann. For noen også. Jeg skal ikke bare bade. Lykke til med det dere har begynt på. Jeg gleder meg til å være med. Mm-hmm.